Fra kroken til kongen, middagsskogens sorte kjær.
Det er ganske fedt lyd, er det ikke det? Ja, det er ganske fedt.
turger og helt annet. 1990, 1999, mest fødselig perioden. Alt for mye dom. Alt for mye dom. Neste låt Sånn har det blitt. Yes! We'll be right back.
på Kanalrock. Yes! Jon, han borte I mørket. Så da det svart, vet du. Kom igjen, Jon! Ok, tilbake til første skiva. Det var jo så fort her. Det heter Når vi har tolket Guds hjerte. Thank you.
Men det kan diskuteres. Beroende på hvem du Vi må se om jeg fort å spille.